Kognitiv vitenskap er da studiet av de mentale prosessene som bidrar til det vi kan kalle for tenkning. Det er et IT-studie som du kan komme inn på uten realfagskompetanse. Studier hverdagen er kanskje litt utfordrende i det at det er så tverrfaglig, at det vil være noen fag som du kanskje synes er vanskeligere enn andre, men vi er et lite studie, så da blir man liksom kjent med deg som er der, og så hjelper vi hverandre. Veldig mange ender opp i IT-bedrifter, ja. Primært på jobb så jobber jeg opp direkte opp mot kunder med altså å lage webløsninger, websystem som regel. Når det kommer til jobb så handler det bare om hvordan du klarer å fremstille deg selv og utdanningen din og dine evner liksom. Så egentlig er det grenseløst hva du vil holde på med. Og det å kunne se tverrfaglig på problemer er ekstremt viktig. Og der synes jeg kognitiv vitenskapsstudenter skiller seg veldig godt ut da.